Monica Mæland er misfornøyd med for få kvinnelige ledere i næringslivet. Næringsministeren har rotet i verktøykassa, og hun finner et brev. Styrelederne må stille på hennes kontor for å forklare seg. Hva med å gi noen sparken? Og er du for eller mot nattåpne barnehager? For ordens skyld, de to sakene har ingenting med hverandre å gjøre. Velkommen til Politisk kvarter, Monica Mæland. Takk. Hva tror du hadde sendt det tydeligste signalet å innkalle styrelederne til et møte, som de gjør nå? Eller å bytte ut Svein Aaser, som nylig byttet ut en mann med en mann som Telenor-sjef? Jeg tror på aktive eiere, og da handler det både om å kalle inn, som du kaller det. Jeg kaller det å invitere. Det har vi gjort før, når vi har hatt viktige saker på dagsorden. Vi hadde et møte om korrupsjon i fjor. Og det handler jo om at jeg kan få være tydelig på hvilke forventninger vi som stat og eiere har. Og så handler det jo om å utveksle erfaringer, få styrene til å redegjøre for hvilken jobb de gjør, og ikke minst hvilke resultater de har. Jeg tror det er veldig nyttig for styrene, og det er i hvert fall nyttig for oss som eiere. Og så er det jo sånn, og det har jeg også sagt noen ganger, at hvis styrene ikke gjør jobben sin, enten det er på dette området eller på andre områder, ja, så bør det få konsekvenser. Men hva hadde du sendt det tydeligste signalet? Ja, jeg har svart på det. Jeg kan som eier være aktiv eier på dette området, og det er opptatt av å være. Vi har forsterket våre forventninger i eierskapsmeldingen, som ble vedtatt av Stortinget nå i februar. Vi er veldig tydelige på at vi forventer at styrene tar tak i dette, lager strategier, og da handler det ikke om bare å lage planer, men det handler faktisk om å gjøre noe med dette. Og så kan vi måle styrene på de resultatene de oppnår. Men jeg har sett at du blant annet til Svein Aaser så ga du tydelige signaler om at du ba han se etter kvinnelige ledere til den ledige Telenor-jobben. Han fant en mann. Hva skal du si på dette møtet som du ikke har sagt før? Nei, jeg tror det er viktig å holde fast ved den arbeidsfordelingen vi har, og som et samlet storting er enig i. Det er styrene som ansetter daglige ledere. Det er styrenes ansvar å gjøre jobben. Det jeg som eier kan gjøre, er å sørge for at den prosessen blir brei, at man aktivt leiter etter kvinner, og ikke minst at man lager gode strategier, har gode programmer for å rekruttere flere kvinner. Men hva skal spørsmålet var, hva skal du si som du ikke har sagt før? Nei, som sagt så er dette nå et tydeligere signal fra oss som eiere. Vi har nylig vedtatt en eierskapsmelding hvor vi har forsterket våre forventninger, og når jeg nå er aktiv både i møte med alle styrelederne, men også med selskapene enkeltvis, ja, så kommer vi til å følge dette opp. Og styrene kommer til å bli målt på de resultatene de fremviser. Else May Botten, du sitter i næringskomiteen for Arbeiderpartiet. Ville du sparket Aaser? Nei, det vil jeg ikke ta noe å svare på nå, nei. Men det som jeg er opptatt av, det er jo at vi må sammen sette mer trykk på denne situasjonen. Og i eierskapsdebatten som vi har her i vinter, så kom jo det her opp som et tema, og heldigvis. Og da fant vi ut at vi var ganske enige i at her må trykket settes inn. Og så spørs det hvilken kraft vi legger til for å få gjennomslag for våre ønsker. Hva tror du et slikt møte kan føre til? Jeg tror det er utrolig viktig at statsråden er tydelig på at dette er noe som er viktig for eier, og at man har store forventninger, og at man også utfordrer i forhold til mål, og kan tallfeste en del krav i forhold til, for det er lettere å forholde seg til. Og jeg har også snakket med veldig mange av disse damene som er ledere i statleide selskap, og de er ekstremt motivert for å ta opp dette temaet. Og det tror jeg viser at det er ikke det at de ikke vil, at damer ikke vil, men det er måten man kjører de her rekrutteringsprosessene på også, som man må se på. Hva er det du savner fra Mæland? Jeg savnet en rekrutteringsstrategi som vi la inn i vårt forslag i eierskapsmeldingen, der man både begynner å jobbe på å se på årsaken til at det ikke er flere damer der, og hvordan vi kan få gjort noen endringer med det. Meldingene fra de damene her er jo at så her kandidatutvalget, de som plukker nye ledere, gjerne består av menn. Og at det er en konsekvens av at menn plukker menn. Så vi må utfordre på hva vi har damer hen i de her rekrutteringssystemene også. Men samtidig så er det noe med rekrutteringsstrategi, karriereplanlegging og sånn når damer kommer inn i de her selskapene, så at man begynner å lukte på toppen ganske tidlig og finne ut hvordan man skal tilegne seg den kompetansen som skal til.
Ja, nå tror jeg ikke vi er så veldig uenige. Det uenigheten handlet om her, det var at Arbeiderpartiet ønsket at Stortinget skulle lage den strategien. Jeg ønsker at styrene skal gjøre det. Det er styrene som kjenner selskapene, det er styrene som har en bevissthet i forhold til dette, og det er styrene som må gjøre jobben. Vi som eiere kan stille krav, og vi kan følge opp hvis styrene ikke gjør jobben. Men jeg opplever at det er stor enighet om dette. Vi må gjøre noe. Det er slik at det er i statlige selskaper er for lav kvinneandel, men det er det faktisk i hele næringslivet. Og jeg har også varslet at vi er nødt til å gå i dybden på og finne forklaringer på hva som er forskjell på næringslivet og for eksempel offentlig sektor, akademia, organisasjonsliv, politikk. Vi har altså en kvinnelig statsminister, en kvinnelig finansminister. Halvparten av Stortinget er kvinner, hardt arbeidende politikere. I akademia så vinner de Nobelprisen i medisin. De er rektorer, de er professorer, men i næringslivet greier vi det ikke. Så vi må gjøre flere ting enn bare å skrive et brev. Jeg er opptatt av at dette blir noe mer enn symbolpolitikk. Og jeg tror at de fleste av oss er ganske utålmodige nå på å se at noe skjer. Det er krav om 40% kvinner i styrene. Hva med et slikt krav når det gjelder ledelse? Vi la jo det inn som et ønske i forhold til den rekrutteringsstrategien, at du skulle ha det som et mål. Og når den ikke blir lyttet til, så tenker jeg at når Monica sier at hun er veldig opptatt av det her, men skjønner ikke hvorfor damer ikke går inn i toppledelsen, så tenker jeg at da trenger vi en sånn type strategi som kan lage det her, skulle du si, kartet som vi faktisk skal operere i, for å få flere damer til å ta den her topplederstillingen. Ja, nå vil Stortinget få anledning til å diskutere dette, fordi vi skal fremme en likestillingsmelding hvor dette selvfølgelig blir et tema man skal få rikelig anledning. Men det er altså styrene som skal rekruttere, det styrene skal ansette, og de skal ansette de mener er best. Det må vi holde fast ved. Det har vi vært enige om, at det er en arbeidsfordeling vi har hatt. Hvis konsekvensen som til nå gjør at det blir menn, da? Ja, det er kanskje Sigve Brekke var den rette mannen for å fortelle noe? Ja, vi diskuterer ikke enkeltselskap. Og vi du må jo det hvis du skal gi det konsekvenser i fremtiden. Så må du vel inn og velge deg ut noen som du skal kaste, da, hvis de ikke gjør jobben. Da må du jo inn og mene noe om enkeltselskaper. Men jeg forstår ikke denne debatten. Det er da jobben vår som eier å kaste styret som ikke gjør jobben vår. Jeg skjønner ikke hvorfor det vekker reaksjoner. Men du sier samtidig at du ikke vil bry deg om enkelte ansettelsesprosesser. Jeg kommer ikke i mediene til å sitte og diskutere enkeltpersoner og enkeltselskaper. Jeg er opptatt av nå at vi får gjort en jobb, at styrene tar dette på alvor, og at vi som eiere er mye mer aktive enn det vi har vært før. Ja, vi er opptatt av at damer faktisk slipper til, og at man har mye mer fokus på det. Og når det gjelder kvinner og 40% inn i styret, så ser vi jo også at det er veldig mange damer som går igjen i de her styrene, så de blir på en måte styregrossister. Og det er også en utfordring. Vi må få flere til å få bli rekruttert inn i de styrene, og vi må få flere damer på toppen. Monica Mæland, Else May Botten, takk for at dere kom til Politisk kvarter.